Let's go. Yep, yep. Velkommen. Slå deg ned. Ellers gjør jeg det. Nei, det må ikke gjøre. Ikke slå deg sånn rundt hvis da, Odin. Det ikke så mange hjem, så du får det sikkert. No, come back here. Oh, I swear I'll kill you if you hurt Alice. Do you hear me? Come back here. Come back and hear that. Da-da. Boing. Yep. Boing. Boing. Shit, for faen. Ingen svære. Jeg har også husk på å bytte. Men jeg har husk på at jeg faktisk har flere sånn. Ja. Men du, gå opp igjen. Eller, det her ikke, det ikke her benet her du skal ha, nei. Jeg skal ikke, det var... Oh. Huppity, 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 hupp. Så sånn menneskelig page når jeg kikker ned. Ja, og så er det noe som glinser her, som du kan bruke med. Der er vanlig det. Good rating. Jeg husker følelsen av å være mørkredd. Ja. Den sinteste stokken jeg har vært på lag. Ja. Det sier litt sånn fikk en i høvd tidligere i hans spilling her. Ja. Volatil enn jeg var bare grumpy. Ja. Sur og gretten. Men ja, jeg, som du sa, jeg føler liksom at spillet her, det får veldig frem den... Oh shit! Den er veldig god på å fange den følelsen av mørkeredsel. Den, ja. Den gjør liksom skummelt i mørket, liksom. Ja, plutselig er det fiendene, de, det virker som de på en måte random... Altså, de dukker opp uendelig, da, hvorfor det var så i mørket. Mhm. Ja, altså, gjennom mellomrom. På sånn freaky tidspunkt. Ja, og så er det noe med det at når det er mørkeredd, så tror du at du faktisk ser ting. Det er litt sånn, du ser ting som beveger seg i... Hvis du er ute og går i marka, for eksempel, så er det sånn... Hvis du ser, for eksempel, hvis det er månelys, for eksempel, så begynner du å gå forbi skygget, sånn, så ser det ut som det er noe som beveger seg i skyggen, sånn. Well, the woman embrace of death can come at any time, og så går det fintere. Ja. Slutt å være redd for det meste. Ja. Ikke gå på, ikke gå på. Og ikke jeg prøver for å unngå det, men... I just can't help myself. Dush! Aaaaaah! Is it a manuscript page, or is it a bear trap? Jeg tror det er det som er skummelt, ja. Only in games kan det være vanskelig å... Det... Se for seg. Ja, men de ligger litt på veien, sånn der. De pleier å være litt bedre gjemt. Jeg har vært brutal om man har vært... Putta en page midt inne i alt her. Det var jævlig skjønt. Sånn, bruker jeg dem som en marker, eller? For å finne veien hvor du skal hen, ja. Kanskje? Å!
Det er Death Achievement, eller en trofé. Kanskje? Det er litt vanskelig å si det, men... Hvis du har dukket... Really? Den var godt gjemt inn. Det var det. Alltid så koselig, noe sånn. Sudden burst of anger reminded main character about his or her father. Ja. Sånn, oh. Come on, liksom. Come on, liksom. Oh, ok, det var bare lys. Nei, det var han, vet du. Dammit! Den skremte meg. Den gjør det til meg. Det er noe med det at de vises bare når du er veldig nærme, og så når du begynner å gå bort ifra den, så blir den bort igjen. Det er sånn, det er ikke helt konsistent, liksom. Den gjør det litt ekstra ekkelt. Og det at det er helt stilt her, og du må gå sakte. Ja. Ja, der er den. Ja, men jeg tror jeg tråkket i den tidligere, eller noe sånt. Ah, ja, ok. Men har jeg vært her? Nei. Jo, det var her du kom med... Ja. Var det? Det var det. Ok. Det var det, ja. Ok, nå har jeg litt kontroll igjen. Running around, dodging bear traps. Doing a shit of job so my feet fucking hurts. Oh! Hæ? Det var veldig nære. Ja. Så vi her. Så her, ja. Da skal vi her, ja. Alright. Der ute. Da bunner jeg deg. Da bunner jeg deg å bli... Åh, ja. Og oh, det her minner meg veldig om det bildet jeg hadde i hodet når jeg leste etter første kapitlene i Odins barn boka av Ravneringene. Hovedkarakteren redde en kid fra dattedøden på en sånn stokk som er så blir hun igjen redd og please, filmatisering. Åh, hallo da. Slang on the back and kill. Slang on the back and spin back. Oh. Oi, oi, oi. Oh, dodge line. Desperate final move, ass. Ja. What is that? Åh! Åh, nesten så kunne jeg dyttet den utover. Det var noe sånt for et final, på et vis. Ja. Åh, hva er det som går igjen? What the hell, sa han, ja. Hehe. Skal jeg ta opp det her? Nei. All clear. Å nei! 200 meter unna. Uff da!
Where could go then? My hair is good. Jeg har vært det ganske tjukt. Ja, her skal jeg. Skjøtte? Just lurk. Fuck it. Ta med vin, så. Ah, og da kommer jeg tilbake. Make it through the woods. I am my son! Oi, den big boy. Åh, oh, herregud. Det der var ikke en dodge engang. Det var faktisk bare... Det for mange her nå, så. Som vi faktisk dodget det ved å plukke opp en item i sted. Ja. Men han, det var så vidt. Stiket, ok. Ja, det begynner å bli litt tøyt, da. Det må sies. Jesus. Ja, skjønner hva det går, ja. Very nice. Madonna! Resident Evil, this bitch. Oh. Den burde spart til Chainsaw Man. Var ikke noe mer om vår? Bare Gunner? Ok. Det var den andre hytta da. Det er noe du tar der. Termoskure. Er det noe mer ammo rinoms? Nei. Something in the back. Itching in the crack. Nei, bare en skru inn, I guess. Oh. Det kan jo hette der Death. I'm not sure. Jeg hadde en følelse av at det ikke kom til å være det, men avskritt jo sjekke, altså. Nei. Da, ok. Jeg holdt på å dø av dere der, altså. Weak knees! Ja. Åh. Så var det du, ja. Smell. Kompist? Ja, litt der. På buske. Jeg tror jeg kommer litt her nå, eller? Nei. Det skjer ikke mer lys, da. Åja, det gule? Nei, du må tilbake så bortover der, ja. Oppe i høyre der? Maybe. Se. Se at det er. Prøv å finne. Er det skjul? Neste gule flekk, tenker jeg. Tror jeg er litt bortkommende. Er det skjul, tror jeg? Skjul?
should nigger you out. Ok, får se. Oppover den igjen. Oppover flyvingen, vil du? Nei. Tror du det? Tror du det? Hvordan helst ikke skal jeg komme opp på det igjen nå? Nei, jeg tror du skal bortover det. Jeg tror du skal bortover det, altså. Der bortover. Det er noe, så er det noe. Her er det. Enter the plane. Do it. Ja, hvis det er en secret, eller en sånn item eller sånn. Cool. Ok. Alright. Da ligger det noe under flyet her. Ja. Or not. Yeah. Excuse me. Oppå der. Ah. Ja, altså, der. Husk å skifte. Nei, andre. Der, ja. Går det an til å... Hva er opp på toppen av flyet her? Sikkert. Er det noe? Shit. Nei. Jeg synes bare det så ut som det var noe gult og lyst oppå der. Men, ja. Er det borti her du skal? Nei. Jeg trodde det, men jeg ser jo veldig lite for det nå. Ja. Now, upon further inspection, I'd say nope. Yes. For en bakke. Ja, jeg har på følelsen at det ikke er her du skal, ikke? Ja, jeg ser det. Men, hvor? Ned forbi da, sikkert. Ja. Skal sikkert lure deg gjennom flyet, og så på rett vei. Så da kommer jeg ut her, da er sikkert mye her. Gi. Ja, jeg visste ikke. Hva er det du sa? Checkpoint reached. Skal vi ta en episode? Nei. Nei. Nei, nei. Skal vi ikke. Åh, shit. Åh, hjelp. Trynet ditt lukte gammel høne. Så start. Nei, det er for... Nei. Der. Nice. Åja. Sånn, nå kan jeg begynne å puste igjen. Ja. Fuck. Åh! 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 Det der. Hva er det der, du? Hva er det der? Åh, herregud. Dut, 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 aaaah! Nice! Hvorfor fyr bare jeg aldri av det nå? Svane strev. Her, oh my god. Zippe meg! Hva kan du si? Nå! Kan vi ta neste episode? Ja! Vi skal være og kose oss litt, mens. Hejdå!